Ja. Hæ, kan vi ikke ta pakkeksa? Nei, jeg får ikke lukket den. Hvordan blir man blitt drept her nå? Hvorfor er det dobbelt, Ingmar? Å, herregud. Å, herregud. Enda verre. Å, nei. Inn i husene, inn i husene. Hva helvete er det? Welcome to Thunderdome. Rear. Nei, one of these days, Alice Pow, right to the moon. Faen, vi faller ikke da. Nei. Du, nei. Det er fallskjermen. Jeg døde. Ja, altså. Hekka? Å, herregud. Det var en flott server der da, gutta. Wow. Hva faen i helvete?